Velkommen til denne guiden som handler om hvordan man bygger en PC. Denne PC'en vil koste mellom 9 og 10 000 og er hovedsak laget for gaming, og det er mulig å redigere videoer på den. Ja. Vi har valgt å dele denne videoen i 3 deler. I del 1 skal vi snakke om alle komponentene, som dere kan se her. I del 2 skal vi bygge PC'en, og i del 3 skal vi kjøre noen tester for å se hvor bra systemet vårt er. Vi valgte å dele videoen, for hvis ikke ville videoen blitt alt for lang. MSI 970 gaming hovedkort fordi vi får mye for pengene i forhold til andre hovedkort i denne prisklassen. Det har overclocking-muligheter og har støtte for flere skjermkort. Dette hovedkortet matcher også bilden vår. CPU-en vi bruker er en 8-kjerners AMD FX 8350. Vi valgte en AMD-prosessor i stedet for en Intel-prosessor, for i dette tilfellet har vi ikke nytte av mange av tingene som en Intel-prosessor er bedre. Og hvis du vil ha en bedre prosessor, må du opp til en Intel i7 som kan koste deg nesten 1000 kroner mer. For å kjøle denne prosessoren bruker vi en Corsair H60 all-in-one vannkjøling. Vi valgte denne kjølingen fordi den har veldig bra kjøling og veldig liten lyd. Du kan fint bruke en stokkkjøler så lenge du ikke har planer om overklokke. En stokkkjøler vil også føre til mer støy fra PC-en. Hvis du ikke har så mye penger å bruke på en kjøler, vil vi anbefale Cooler Master Evo 212 til en rimelig pris. For RAM har vi valgt å bruke et par med HyperX Savage 16 GB. Eneste grunnen til at vi kjøpte dette RAM-et var fordi det var på salg. Når du skal kjøpe RAM, burde du se etter billigste RAM-et med så mye gigabyte du er ute etter. Til lagring har vi valgt å bruke en Seagate Barracuda 1 TB harddisk. For i strøm til hele dette systemet bruker vi et Corsair CX 500 Watt 80 pluss bronze strømforsyning. Vi har valgt å bruke et MSI R9 270 fordi du får mye for pengene og du kjører alle nye spill på høy innstilling uten mye lag. Og til å ha alle disse komponentene i har vi valgt NZXT H440 Midi-Tower. Håper du likte denne introduksjonsvideoen vår til vår PC-guide. Vent til neste uke så får du se hvordan vi bygger en PC. Husk å subscribe, legge inn en kommentar og trykk liker. Det setter vi pris på.